hva seksualitet er. Det er når to partnere har samleie. Ja, yes. Ja. Ja, det er det jeg vil si at det er. Ja, det er jo et ganske bredt spektrum da. Kanskje hvordan folk tenner på ting er jo en del. Seksualitet er hva du føler rundt sex, kanskje? Jeg vet ikke. Det er jo veldig vitt. Men jeg tenker at seksualitet har mye med identitet å si. Ja, så det handler jo mye om følelser og forelskelse, da, tenker jeg, mellom to personer. Seksualitet er en integrert del av identiteten vår, og dermed en viktig del av det å være menneske. Uke 6 er et helhetlig og allersepasset seksualitetsundervisningsmateriell som er gratis, som du finner på uke6.no. Meld deg på uke 6-kampanjen i dag.